Cyril, da skal vi over på noe som, i hvert fall på sprangryttere, også er veldig viktig. Og det er nemlig... Piruetter! Yay! Piruetter, det begynner man med i de supergrående fra middels A og opp til Grand Prix. På middels A-nivå så har man halve piruetter, og i halve piruetter så ønsker man å se 3-6 steg i vendingen. Det er en 180 graders vending, halve piruetter. Kommer man inn i galopp, samler, hesten skal vende forparten rundt bakparten og ut igjen. Og så fra intermediær og opp til og med Grand Prix har man hele piruetter. Og da ønsker man at piruettene skal bestå av 6-8 steg. Samle 360 grader, innvendig bakben så mye opp og ned som mulig, utvendig bakben, ta vekt og komme rundt, og ut i den samme galoppen. Og da er det på en rett linje, du fortsetter på en måte på den rette linjen utad nå, ikke sant? Ja, det er helt riktig. Man ønsker at det er en rett linje inn, piruetten, og en rett linje ut. Og man blir jo også bedømt på forberedelsen til piruetten. Vi pleier å tenke lett skulder inn mot en piruett, rett og slett for at man får forparten først i vendingen av piruetten, at ikke feil som ofte kan komme at bakparten begynner. Og da blir piruetten veldig stor og ikke helt balansert. Så det viktige er at man øver at hesten kan samle seg på en rett linje, så den klarer ut ifra samlingen å gjøre en riktig vending rundt og fortsette ut på den linjen uten å vise spenninger av noen slag eller for eksempel bytte galopp. Hold litt større galopp i hesten, siste del av vendingen. Diagonal, samle opp, innvendig skjenkel på, lede til høyre, aktivitet, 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 aktivitet og ut. Riktig. Viktig å passe på er at bakbena ikke blir jamsides, men at bakbena kommer sånn. Det innvendige bakbenet skal innunder, det utvendige bakbenet starter jo galoppen, så hesten galopperer på en måte sånn med bakbena sin i vendingen rundt. Vender, se dit hun skal, vender forparten rundt, fremover 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Her så man en piruett som startet ganske fint, men på slutten her så mistet hesten litt galopp. Er det ikke bedre at det bare skrur rundt da? Jo, det er mye lettere å skru rundt, eller som man kanskje kan se at den kaster seg rundt. De tingene viser jo kanskje at hesten er litt spent, at den vil skynde seg, at den ikke er sterk nok. For man vil jo gjerne se at galoppen inn, balansert vending rundt, galopp ut. Og det krever bare trening, og at hesten er riktig forberedt, at den er riktig ettergift for å kunne klare å gjøre vendingen på en avspent, men selvfølgelig igjen, det man også kan snakke om med all ridning, det er jo en viss spenning som må være der for å ta i og orke å løfte seg i vendingen, men på den andre siden så skal det være mykt, så det er kraft som er på en måte i harmoni da. Fremover, bakbena til hesten på midtlinjen, litt versjade, samler, samler, begynner å vende nå utvendig skjenke litt tilbake, fremover, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, og ut av det. Tilbake på den samme linjen. Bra! Da har vi sett piruetter, og deles i halve eller hele piruetter. Halvpiruett 3-6 steg, helpiruett 6-8 steg, vending i galopp om bakparten. Annen nivå så kan man jo si at diameteren på vendingen kan være sånn 5 meter. Jo bedre karakter, jo mer ønsker man egentlig at det innvendige bakbenet galopperer opp og ned. Det viktige er å se at hesten kan sette innvendig bakben innunder og vise bøyning i bevegelsesretningen. Løft, galopp, løft, galopp, løft og rundt.